De er unge og har begått alvorlig eller mye kriminalitet, ofte mot andre barn, og kan dømmes til en ungdomsstraff, som regjeringen nå har foreslått å endre på. De får et kritisk blikk, både fra barneombud og Oslo tingrett. Man burde kommet med tiltak som gjorde at straffen fikk et reelt innhold, men det er en politisk beslutning. Der hørte vi tingrettsdommer Åsa Bech kommentere regjeringens siste forslag til endringer i ungdomsstraffen. Hun har for øvrig fagansvar i ungdomssaker, og hun uttaler seg på vegne av tingretten som sådan. Først, velkommen barneombud Inga Beyer Eng. Ungdomsstraffen ble innført i 2014 som en ny straffeform. Hva slags handlinger er det de som får denne straffen har begått? Det dreier seg om ungdom som ellers skulle hatt ubetinget fengsel, så det er alvorlig kriminalitet. Det kan enten være vold, ran, seksuallovbrudd, og så av og til narkotika, eller en kombinasjon. Og dette er ungdom som har, jeg vil si, store, komplekse, sammensatte utfordringer, som har fått lov til å vokse over tid. Så det krever lang oppfølging og målrettet innsats for å få, for å si det litt enkelt, få dem ut av den skjevutviklingen. Så den straffen som du nå viser til, den kom for 10 år siden, og der er det ment å, innenfor en tidsramme som da bestemmes av retten, så skal de ha tett oppfølging for å søke å, det vi kaller, rehabilitere dem tilbake til samfunnet. Hva slags innhold er det vi snakker om da i straffen, sånn konkret? Nei, det kan jo være at hvis du har begått en alvorlig voldsforbrytelse, eller da et ran, eller i hvert fall har et voldsproblem, så skal du ha et tiltak som tar tak i det. Veldig mange som utsetter andre barn for vold, eller voksne for vold, de har selv opplevd vold, så man trenger tiltak som tar tak i noe av årsaken til at de reagerer på den måten. Ellers så får man jo ikke stoppet den voldsspiralen. Det vi ser med denne straffen, og som jeg nå har, i hvert fall siden jeg ble barneombud, de siste i hvert fall 3-4 årene, påpekt overfor Justisdepartementet, er at det er to store forbedringspunkter i denne straffen, og det er blant annet innhold og det er struktur. Hverken innhold eller struktur tar helt høyde for hvilken målgruppe ungdom vi faktisk snakker om her. Hva slags innhold er det du ser i dag? I dag ser vi at innholdet av straffen avhenger av hvilken kommune barnet bor i. Bor barnet i en kommune som ikke har noen gode tiltak, så blir det ingen gode tiltak inn i straffen. Det jeg også ser når jeg har samtaler med kommuner, er at det virker som de heller ikke er bevisst at hele strafferiggen forutsetter at de bygger opp tiltak. Og min hypotese er at, og det ser jeg for så vidt også fra høringen, eller fra forarbeidene den gangen den kom i 14, er at det virker ikke som ansvaret til kommunene er adressert skikkelig fra departementets side, sånn at man ikke er klar over dette. Og så kan man jo være litt stygg og si at det virker som om departementet her trodde og forutsatte at det fantes gode tiltak rundt i kommunene innenfor denne målgruppen, noe det knapt, i hvert fall den gang, fantes, og er stor mangel i dag. Departementet, de har nå sendt ut på høring forslag til endringer i ungdomsstraffen. Og i denne høringen så har Oslo tingrett svart på den, altså med 44 sider. Og vi skal høre hva tingrettsdommer Åsa Bech igjen da sier om forslagene regjeringen har kommet med. Vi ønsker å starte en hurtigdomstol, hvor det er domstolen som setter vilkårene i straffen, og hvis ungdommen bryter vilkårene, skal politiet få behandlet saken innen veldig få dager hos oss, og straffen skal starte å virke med en gang. Vi tror at det vil ha utrolig stor preventiv effekt, både for den enkelte ungdom, men også for ungdomsmiljøet, som ser at nå skjedde det noe faktisk, nå er den ungdommen tatt tak i. Hvem skal være forsvarere? Vi ønsker oss egne ungdomsforsvarere som kan mye om ungdommer og om utfordringene de har, og vi mener det vil være i tråd med barnekonvensjonen. Så har regjeringen sendt ut noen forslag på høring til å endre ungdomsstraffen. Vil de løse disse problemene? I all hovedsak nei. For det er de to store utfordringene med ungdomsstraff, er at det tar altfor lang tid, og for det andre at straffen har altfor lite innhold. Det er det ikke foreslått noen særlige endringer på. Skal snart la representant for regjeringspartiet, Senterpartiet, svare på det at straffen ikke funker og ikke tiltakene. Men, Beyer Eng, hva tenker du om forslaget
fra Oslo tingrett. Dette er jeg veldig glad for. Jeg er veldig glad for at Norges største domstol, som faktisk driver med disse sakene og har volumet, er så tydelige på hva som må til. Så det må regjeringen lytte til. Dette med at domstolen skal inn i både fastsettelsen av vilkår og straffegjennomføringen, det er ting jeg har spilt inn både overfor nåværende regjering og forrige regjering. Og jeg tror at det vil for det første ha en disiplinerende effekt for domfeltet. At du må møte samme dommeren tilbake og fortelle hvordan har dette gått, ikke gått. Og så tenker jeg også at det har en disiplinerende effekt overfor de som skal gi tiltak i straffen, som skal følge opp ungdommen. Og det som er interessant å se er jo at når denne ungdomsstraffen ble utredet i 2014, NOU-en som ligger til grunn for den, den foreslår jo, eller mener jo, at domstolen skulle inn på en helt annen måte når man skal fastsette innhold i straffen, blant annet for å styrke rettssikkerheten, enn det som har vært tilfelle. Så ingen regjering har fulgt opp det som faktisk har vært, man kan si, det faglige rådet da, for at, hvilken rolle domstolen bør ha. Så jeg er veldig glad for at Oslo tingrett er så tydelig nå. Else Marie Rødby, justispolitisk talsperson i Senterpartiet. Er du også glad for dette forslaget? Jeg er i hvert fall veldig glad for den tydelige tilbakemeldingen fra Oslo tingrett, som barneombudet sier her sitter jo ute i praksis og håndterer dette. Og så merker jeg meg også at Oslo tingrett skriver i sitt høringssvar at de hovedsakelig ser at de er positive til de endringene som regjeringen foreslår i sitt forslag. Og så hører jeg selvfølgelig også at her må vi antageligvis gjøre mer, og at tingretten og barneombudet for så vidt påpeker at det må og fylles ut noe. Det med ungdomsstraff, det tenker jeg er jo det er jo en ordning som er innført fordi at vi er forpliktet både gjennom vår egen lovgivning og gjennom barnekonvensjonen til å behandle unge som har kriminell adferd, særlig alvorlige forbrytelser, utenom det ordinære fengselssystemet. Og det tenker jeg er en holdt jeg på å si, verdi som vi må holde fast med, men samtidig så ser jeg nok også det at når det gjelder en del av den kriminaliteten som begås, så forventer både samfunnet, de som er offre for den kriminaliteten som begås, og jeg tenker også egentlig vi som politikere, at det skal være at det skal ha en tydelig konsekvens, at det må være rammer for den type adferd. Og det mener jeg jo i stor grad at både det at man har sendt ut på høring og tatt initiativ til at man faktisk må endre ungdomsstraff, som jo da barneombudet også påpeker at dette har vært en ordning som har gått sånn som den har vært nærmest i 10 år, uten at man har gjort noe med det. Ble vel innført i 2014. Og så er det nå opp til denne regjeringen å prøve å rydde opp i det, og prøve å gjøre dette til en straffereaksjon som både virker, men som jeg også tenker ivaretar de ungdommene som trenger en kursendring og trenger en ny sjanse, og som kan forhåpentligvis få det gjennom en alternativ til ordinær fengsel. Sveinung Stensland, justispolitisk talsperson i Høyre. Vi hører Senterpartiet sier at nå må de komme inn og rydde opp, for det var dere som innførte straffen, uten å endre den, sier Senterpartiet. Ja, det hører jo med til historien at det ble jo sendt noe på høring i 2020 av Monica Mæland, som var litt annerledes enn det regjeringen. Regjeringen nå følte ikke opp det, men de valgte å sende ut et nytt forslag på høring. Vel, vi har fremmet forslag om et hurtig spor to ganger etter jeg ble justispolitisk talsperson, for det mener jeg må på plass. Så vi er veldig glad når vi hører det Oslo tingrett sier nå. Alle er enige om at ungdomsstraff ikke er optimalt sånn som det er i dag. Derfor så har to regjeringer sendt forslag til endring på høring, men da har det enda ikke kommet noe til Stortinget. Vi mener at domstolene må i større grad kunne være fleksible i hva type reaksjoner som idømmes. Vi åpner ord for bruk av ubetinget fengselsstraff i noen tilfeller, kombinert med ungdomsstraff. Og vi mener også det er en stor utfordring, dette med informasjonsutvikling mellom de forskjellige aktørene. Det er veldig vanskelig i dag, sånn som regelverket er, for barnevern, for helse, for politi, for påtalemyndighet og for domstolene å samordne seg med informasjon om ungdom. Og en annen ting, hvis du snakker med politiet, spesielt i Oslo, så er de opptatt av nettopp det som barneombudet sier, at ting går for sent. Oslo tingrett sier det samme, ting går for sent. Ungdom har ikke tid til å vente på den vanlige rettslige mellom. Vi må ha raskere reaksjoner. Stensland, nå kommer du med masse ting som det siden du er enig i alle har i tiltak på en måte, men da dere satt i regjering så gjorde dere ikke så mye. Er det litt lett å sitte i opposisjon og komme med disse forslagene?
Ja, først av alt så ble jo dette fremmet i 2014, og så kom det da et høringsforslag med en del endringer i 2020. Høringsforslaget er omdiskutert, for å si det mildt, fra Oslo tingrettside side blant annet, om det svarer ut disse tingene. Jeg tror ingen er så veldig opptatt av snøen som falt i fjor. Det som jeg er opptatt av er hva jeg mener og hva jeg har gjort, og det redegjør jeg for nå. Jeg mener faktisk at vi burde gjøre flere tiltak, spesielt mot ungdom og ungdomskriminalitet. Vi fremmer, jeg tror, 10 forslag i Stortinget. Et av dem fikk flertall, og det var våpenamnesti som nå er under gjennomføring. Så kan jo alle ta selvkritikk på ting som ble gjort og ikke gjort, men det er et faktum. Ungdomsstraff er en relativt ung reaksjon. Den virker ikke etter hensikten. Da har det kommet mange gode innspill på endringer, og vi er klart. Altså kommer det et forslag fra regjeringen om det som Oslo tingrett nå foreslår, så kan jeg her og nå garantere at Høyre vil støtte noe i den retning. Beireng, holde fingeren i været. Ja, da kan jeg være den objektive dommeren. Altså, det er hverken Stenslands regjering eller nåværende regjering har tatt tak i innhold. Det har de ikke tatt tak i, og de har ikke tatt tak i dette at domstolen bør ha en annen rolle ved fastsetting av innhold og ved gjennomføring. Så det er de to tingene Oslo tingrett har tak i, og som jeg også har spilt inn en rekke ganger. Det har ingen tatt tak i. Og så vil jeg ha lyst til å si dette med hurtigdomstol. Det er kjempebra, det må gå fort. Men det som tingretten også her viser til, det er at dommeren skal ha en helt annen rolle i disse sakene enn det som har vært tradisjonen i Norge tidligere. Og det handler om å være med på å bestemme innholdet av straffen, altså hva skal puttes innenfor denne tidsrammen fra 6 måneder til 3 år. Det er det ene, og det andre er at man skal være med og følge med underveis, fordi at disse ungdommene, de endrer seg. Dette er ungdommer som har, som sagt, store problemer. Her trenger man et system hvor man kan endre vilkår underveis. Av og til så må man stramme til, eller justere ned. Og den fleksibiliteten der, den mangler innenfor den rammen vi har i dag. Det var vel akkurat det jeg sa når jeg sa at vi skulle ha flere typer straffebud, men flere måter innhold i ungdomsstraffen, blant annet ubetinget fengsel. Og det var vel ordet jeg sa, når jeg mener at det er et problem med for lite informasjonsutveksling mellom domstolene, politi, påtale og barnevern, blant annet. For det er nettopp der skoen trykker. Og til det om regjeringen har gjort ikke gjort. Vel, dette ble innført i 2014, og det ble satt i gang et arbeid, det ble sendt inn på høring, og dette er i prosess. Men nå er tiden moden for å komme med noen tiltak, mener vi. Else-Marie Rødby. Ja, altså, jeg lytter jo veldig til det Barneombudet sier med innhold og vilkår, og at dette er et større, holdt jeg på å si, en større rigg da, som må på plass, og det tenker jeg jo er litt i tilknytning til dette lovforslaget som ligger på høringen også. At det, ja, hva er det det innebærer egentlig? Nei, for det lovforslaget mener jeg innebærer på en måte en oppstramning og en justering, vil vi kanskje si, av den ordningen som er nå. Vi hører tingretten mener at det ikke vil gjøre en stor forskjell. Ja, men jeg tenker at de skriver også at de er positive til de endringene som ligger der. Og det å for eksempel at straffen må bli mer effektiv, at domstolene får noe flere virkemidler ved brudd, og man kan stramme til mulighetene for å kombinere ungdomsstraff med rettighetstap, for eksempel dette med elektronisk kontroll. Det ligger jo en del konkrete forslag der som er bra, og som jeg opplever at Oslo tingrett uttaler støtte til. Og så tror jeg kanskje at vi nå snakker om alle de tingene som burde løses i tillegg til det, eller som kanskje burde muligens også vært inne i forslaget, men som dette har jo, etter sånn som mitt inntrykk er nå, er det at ungdomsstraff har på en måte gått som den ordningen har gått, egentlig uten at man har tatt tak i den og sett på den, ikke snudd opp ned og ikke justert på den heller. Og da tenker jeg at vi skal gjøre så godt vi kan. Jeg er positiv til det som Oslo tingrett sier når det gjelder for så vidt hurtigspor også. Senterpartiet har også vært en pådriver for det. Vi foreslo det for enkelte sakstyper tilbake til 2016. Men jeg tenker også at Oslo tingrett er i en spesiell situasjon, eller har en spesiell rolle. En ting er at de er de som får disse sakene som er store og komplekse, og så er jo ikke kriminalitetsbildet heller likt i Oslo og resten av landet. Er det et særproblem for Oslo? Ja, men Oslo har flere unge lovbrytere med store utfordringer, så hvis det er noe man skal lytte til, så er det Oslo tingrett, for de har volumet i de sakene, og det finnes jo flere steder i landet. Men dette med innhold i straffen, det hjelper ikke med hurtigspor og komme raskt i retten hvis ikke det er noe å putte inn der. Så det jeg også håper at regjeringen nå adresserer, hvis man har tenkt å fortsette å la hver eneste kommune ha ansvar for å lage tiltak i denne straffen, så må man være veldig tydelig med at kommunene har det ansvaret. Og Inga Beireng, der fikk du siste oppfordring til politikerne i denne debatten. Takk til deg, takk til Else-Marie Rødby fra Senterpartiet, takk til Sveinung Stensland fra Høyre. Og til slutt så skal vi ha en liten hyggelig beskjed, synes Politisk kvarter i hvert fall. For
I morgen så tenker vi at lyttere og seere i og rundt Stavanger kan spise ørene, for det er debattfest med Politisk kvarter på Folken klokka 7. Kom, kom, møt opp. Dette var Politisk kvarter, og mitt navn er Trond Lydersen.